Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Ingero. Jeg er Pia. Og vi er tilbake i hotellrommet med det dårlige lyset, så dere får bare unnskylde hvor... altså, vi ser litt sånn småspøkelsesakt ut, men ja, altså... det får gå. Sånn er det. Vi er i sånn shoppingmodus allikevel, sånn... Oh. Vi har innkjøpsvideo for dag nummer 2 i London. Eller egentlig både dag nummer 1 og nummer 2, for det endte opp med at vi kjøpte litt til i går etter at vi hadde filmet innkjøpsvideoen. Det burde vi egentlig ha gjettet. Men i hvert fall, vi skal vise frem hva vi kjøpte. Og da kan vi begynne med det vi kjøpte i går etter at... eller i går kveld. Vi har kjøpt hver vår... Hva heter det? M&M? Ja. Jeg tenker alltid på rapperen når jeg sier det. Hvis dere hører prat nå, så er det naboen. Vi har sånn joining rooms. Selvfølgelig har jeg ikke døra oppe, men vi hører veldig godt hva som blir... Eller, vi hører veldig godt lyd, så de hører sikkert også, men vi kan bare prate med hverandre, så det går fint. Vi kjøpte vårt de her. Pia så på de her i fjor når vi var her, og hadde veldig lyst på en sånn kopp, og kjøpte den ikke. Så hun var veldig bestemt på at hun ville tilbake og kjøpe den i år. Og i år så var det også sånn salg, så det var 2 for 15. Ja. Ja. Så da kjøpte jeg meg en blå. Og jeg kjøpte meg en grønn. Så kjøpte vi noen bøker. Jeg fant den siste boka til Zoe. Dette er Girl Online Going Solo. Jeg har de to andre bøkene, og visste det at hun kom ut med den her i november en eller annen gang. Så jeg visste at jeg ville se den. Så da fant jeg den, og den var halv pris. Så hallo, perfekt. Jeg kjøpte boka til broren, Josug, fordi at jeg leste bok nummer 1, som er username Evie. Forrige gang vi var i London, så hadde den nettopp kommet ut, og jeg syntes den var utrolig bra. Så nå visste jeg at jeg hadde lyst til å kjøpe bok nummer 2, og det er username Regenerated. Og jeg har begynt å lese den, og den virker like bra som den første. Neste bok kjøpte vi sammen, det er kokeboka til Naomi Smart, og den heter Eat Smart. Den kostet bare 7 pund, jeg ble litt overrasket. Men hun lever på en sånn, hun er jo vegan. Ja, altså hun lever på en plantebasert diet. Ja, så hun har skrevet en kokebok. Jeg og Guru har ikke noen planer om å bli plantebaserte. Vi følger jo YouTube-kanalen hennes, så vi har hatt lyst på boka. Mm. Pluss at vi har jo absolutt gått av å jobbe litt sånn her inn i matvanene våre. Det ser ut som det er veldig mye godt inn i, for å si det sånn. Ja. Og bildene er helt utrolig fine. Sånn som det her, det ser jo så utrolig godt ut. Jeg vet ikke hva det er, men det ser godt ut. Så var vi innom Boots. Yay! Og vi fant oss litt sminke vi hadde lyst til å prøve. Den første, det var den her. Det er Revlon... Skal vi se. Revlon Ultra HD Matte Lip Color. Jeg kjøpte i fargen 600 HD Devotion, heter den. Og min heter 610 Addiction. De her har jeg sett Fleur de Fours snakke om, så jeg hadde veldig lyst til å prøve dem. Jeg hadde bare glemt dem helt til Guru fant dem. Vi kjøpte oss også en mascara fra Revlon, og jeg har da kjøpt Volume plus Length mascaraen deres. Det her, så vidt jeg vet, er en ny... liksom ny mascara-type de har kommet med. Eller tuben er litt sånn... ukjent? Ja, ukjent form på den. Jeg kjøpte Ultimate All-in-One, men det er en sånn med en sånn mini-kost på, som jeg kjøpte egentlig bare for at jeg vil ha den til de nederste vippene mine. Okay. Fordi at jeg har funnet ut at jeg kan ikke ta på meg mascara med vanlig kost der, for at jeg smører mer under øya enn jeg får på vippene. Veldig glad i leppeproduktene fra Soap & Glory, så vi kjøpte 2 hver. Vi kjøpte Sexy Mother Pucker Lip Lacquer. Jeg kjøpte i fargen Charm Offensive. Pia kjøpte i Aubergenius. Mm. Så kjøpte vi de her. Det er Sexy Mother Pucker Matte Lip 3D Lip Color & Sculpt. Og vi er veldig glad i de som ikke er matte, så derfor så kjøpte vi hver vår sånn her. Og jeg kjøpte i fargen Berry Much. Den klarte jeg å si da. Og jeg kjøpte Pretty Muted. Og så har jeg en siste ting som jeg fant på Boots, som jeg bare måtte ha, og det er en panda ansiktsmaske. Jeg vet at dere nå har skjønt hvorfor jeg kjøpte den, det er jo bare fordi det var en panda, men det er en sånn skitmaske. Og den er som en panda, et pandafjes. Så når jeg tar på meg den her, så kommer det bare til å være en pandafjes. Den eneste grunnen til at jeg kjøpte det, altså hvorfor ellers, liksom. Og den her tenkte jeg at jeg skulle filme en first impression på når vi kom hjem. Vi stoppet innom en matbutikk og kjøpte vegansk pasta, selvfølgelig.
Jeg tror vi er det meste som hamster mat hver gang vi er i London. Men vi skal ha en vegansk uke til, mest sannsynligvis i januar en eller annen gang. Så når vi så den her, så passet jo det perfekt. Og så fant jeg BFG, eller SVK som han heter på norsk. Den kostet 10 pund, og så fort jeg så den, jeg var røsket med, så vi satt i gang en hel haug av folk, for de måtte hente DVD-er, og du har ikke måte på. Men den her måtte jeg ha, og dere vet jo det at jeg og Guri ikke fikk sett den her på kino, så nå skal vi ha filmkveld med mamma så fort vi kommer hjem, så vi får sett på den her. For den har jeg hatt lyst til å se på, og jeg gleder meg som en liten unge til å se på den. Det siste vi kjøpte i går mens vi var ute sent på kvelden, var den julekula her. Det er en veldig søt snømann som da skal henge på treet vårt sånn her, og han ser ut som han aker på magen eller noe sånt. Han er utrolig søt. Jeg håper vi får med vårt hjem uten at han knuser, men vi skal pakke den godt inn i håndklær og bade. Vi fikk en i bobleplast, så da hjelper jo det litt. Vi har vært på HMV i dag, og vi har fått utrolig mye av det vi hadde på lista vår som vi hadde lyst til å finne. Jeg fikk tak til Ghostbusters, den nye versjonen med alle damene. Jeg fikk Scorpion sesong 2. Jeg spurte han duden om hjelp i dag, og jeg så, for jeg bare sånn, jeg skal ha han, fint meg, kjapt. Så kjøpte vi, vent da, alt av Sherlock. Fordi, som dere vet, så har jeg og Pia virkelig fått øye opp for den serien her, så vi hadde lyst til å ha den på DVD, og nå har vi den på DVD. Så vi har kjøpt sesong 1-3, pluss at vi har funnet en sånn der bonus-episode, eller hva det her er for noe, men det er Sherlock The Abominable Bride. Det kan godt hende at vi sier det feil. Ja, og det siste var NCIS LA sesong 7. Jeg vet ikke om det her er et sånn cover som er i alle land, men jeg synes de fargene var utrolig stilige. Vi var innom en butikk som heter Scribbler, der jeg fant en panda-toalettmappe-lignende ting. Den skal jeg ha i veska mi, og så skal jeg ha litt sånn småting, blant annet sånn ekstra lader til telefon. Og så fant jeg noe som jeg bare kjøpte fordi at jeg ville ha en taste-test på det, og fordi det bare virket veldig, veldig rart. Det her er 4 sjokolader fra Stateside, med forskjellige smaker. Vi har peanut butter and jelly sandwich, noe som vil si at det er peanøttsmør, syltetøy og brødbiter i melkesjokoladen. Så har vi ice cream float, maple bacon pancake og key lime pie. Vi var også innom Paper Chase, og der fikk vi vår denne oppskriftboka her. Den skal vi bruke til å skrive inn våre egne oppskrifter, de som vi har kommet opp med selv, eller de som, de som er våre egne. Og så er det forskjellige sånne tabber her, at du har liksom sauser, forretter, hovedretter, tilbehør, dessert og baking. Og så har du litt notes. Jeg har vært på salg på Hennes & Mauritz i dag, fordi det var 20% på hele butikken på grunn av Black Friday. Så det første jeg kjøpte var den oransje genseren her, som er sånn uten skuldre. Sånn som Gura har fått helt dilla på. Jep. Jeg synes den var utrolig fin farge. Så kjøpte jeg meg en helt vanlig svart tights, fordi jeg trengte en til. Så kjøpte jeg meg en lysrosa, vanlig, litt sånn tynn genser. Og så kjøpte jeg den kjolen her. Jeg tror det er kjole. Det er enten kjole eller en lang, lang tunika. Men han var utrolig fin, og fargen kommer virkelig ikke godt nok fram på kamera, tror jeg. Men det er en sånn slags gullfarge. Ja. Jeg har også handlet litt klær. Jeg var på Evans og fant meg den grønne t-skjorta her. Det er en genser for det første, men den kommer i hvert fall ikke fram. Men det er bare en sånn langarmet lang genser. Og så er det 2 lommer foran her, som jeg synes er litt søtt. Og så var det Guro som fant den her, da, men jeg likte den såpass godt at jeg måtte kjøpe den jo. Skal vi se? Ja, jeg har tatt den riktig vei, ja. Og det er bare den litt tynnere genseren som ser sånn ut. Og den lurer jeg faktisk litt på om jeg skal ha på meg i morgen. Det siste vi skal vise dere er fra 2 butikker som jeg har bare hørt om på internett, som jeg på en måte egentlig aldri hadde trodde jeg skulle gå inn i, fordi at jeg trodde ikke, jeg hadde ikke gjort så veldig mye research til hvor den fantes og sånn da. Men vi fant en butikk som het Poundland, hvor alt koster 1 pund, og hvis det koster mer enn 1 pund, så er det gjerne, hvis det er sånn at du får 3 for 2 pund eller et eller annet sånn, ellers er det noen få produkter som er priset over 1 pund, men det er veldig, veldig, veldig få av dem. Det var helt genialt, for å være litt ærlig. Jep, og de har alt fra mat til
dusjting til vaskeartikler til seiermat. Ja. Ja. I hvert fall, altså, alt mulig. De hadde veldig fint utvalg av masse juleting og sånn. Litt lenger inn i samme senter så kom vi også over Pound World, som er akkurat det samme, bare en større type butikk, og akkurat samme konseptet som jeg også har hørt om, at alt koster ett pund. Så vi måtte jo innom oss og sjekke ut hva det her var for noe, og vi fant veldig mye bra. Det første, det som jeg viser dere nå, er kjøpt på Poundland. Ja. Yep. Det første er et sett med måleskjer og målebeger. Det er 6 måleskjer og 5 målebeger til 1 pund. 10 kroner. Hallo, måtte du ha det med? 11 kroner. Ja, 11 kroner. Pappa bare, trenger du det? Jeg bare, trenger? Nei, men jeg vil ha. Så kjøpte jeg meg også en iPhone-ledning. Pia fant noen mikrobølgeovn-pakker. Jeg tenkte det er fine å ha med seg salat på jobb eller noe sånt, så jeg skal ikke nødvendigvis ha dem i mikroen. Nei, eller hvis det er matrester, så kan hun bare pakke dem inn i her, eller oppi her, og så kan hun sette den rett i mikrobølgeovnen på jobben, og så er den grei. Det er noe sånn rett i koppen type supper, og det var 2 for 1 pund, og det er vel, hvor mange sånne er det i hver? 4. Så 8 poser med rett i koppen suppe for 11 kroner, veldig bra, og det her er da tomatsuppe. Så fant jeg de her som jeg liker veldig, veldig godt. Det er en sånn potetsekk, og så er det akkurat det samme, bare at det står løk på den. Og de koster igjen 1 pund hver, og både poteter og løk liker seg best i litt mørke. Hvis du skal oppbevare det lenge, så liker det seg mørkt, sånn at da er en sånn sekk kjempegenialt. Så kjøpte Pia den her, bare fordi vi syntes han var veldig morsom. Det er en veldig stor eske med Kleenex, og så står det Kleenex Man Size. Fordi tydeligvis så trenger mannfolk ha større Kleenex enn det damene gjør. Det siste vi kjøpte var fordi at de hadde en hel bakehylle, hvor du får masse rart som ikke man får i Norge, i hvert fall ikke til 11 kroner. Og det er sånne, hva heter det for noe? Choco Melts. Det er da sjokoladebiter som er i forskjellige farger. Vi kjøpte 2 poser med grønn, 1 med rød, og så en liten pose med melkesjokoladechips. På Pound World så gikk det mye havregrøt, for å si det sånn. Vi kjøpte den pakka her med Quaker Oats, Oats So Simple, med golden syrup. Og det er da sånn grøt som det tar 2 minutter å lage, og du får 10 pakker med grøt. Og så har vi kjøpt 3 av hver av disse boksene. Det er Oat Burst, som er klar på 1 minutt. Og det er da 3 stykker som er sånn golden syrup smak, som jeg tror er honning, for å være litt ærlig. Og så er det 3 stykker med eple og blåbær, som vi bare skal også ha med hjem og bruke. For dere vet jo hvordan vi liker å spise havregrøt til frokost. Det var alt vi har kjøpt dag nummer 2 i London. Kjenner jeg oss rett, så kommer det til å komme en innkjøpsvideo. Ikke på søndagen, for da kommer bloggserievideoen ut, men da kommer det bare en ny innkjøpsvideo på mandag. Guro skal filme en egen en fra Primark, for der ble det en del. Og så bare sier vi tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!